Hei, velkommen til økonominyhetene. I dag skal vi ha teknisk analyse av Seadrill og Simtronix. Det blir som vanlig senere I sendingen. Vi skal også se på Statoil samt indeksene og brentolje. Vi starter med utviklingen på Oslo Børs, og etter en relativt lystig dag I går, Trygve, så har det tendert litt mer sidelengs I dag, men det et par lyspunkter. Ja, det var ikke bare lystig I går, det var jo ja, det var kjempespennende, for det var en oppgang på 3%, og det veldig mye, og det var ikke uventet da at det ville komme en liten korreksjon I hvert fall, at noen tar en profit, og andre lurer og sånn, og børsen har vært pluss minus null I hele dag, så det liksom litt opp, litt ned, men det jo pluss minus null, og det ingen vesentlige ting som driver markedet. Og det interessante at det samme har vært I Europa, det sånn, ja, pluss minus null, men litt ned, sånn sideleng som du sier, og på Oslo Børs så måtte man jo lete etter ting som var viktige, men vi hadde jo, altså Petrorak var jo opp, ja, 80% eller sånn da. Og 160% ja, ok, men da ble det stoppet, ble det ikke det? ble stoppet, og, men det et lite selskap, det var snakk om omsetning på 3-4 millioner kroner eller sånn da. Så det var ikke noe av betydning. Når det gjelder de store selskapene, de som betyr noe for indeksen, så var det jo bare REC, altså REC, solenergiselskapet, som det har vært bittelitt blest rundt, eller ting som har skjedd rundt, og kursen jo opp 3%. Og det tror jeg skyldes at Finansavisen hadde et svært oppslag på første siden, hvor da Rasmussen-familien I Kristiansand, som veldig flinke investorer, har fått en tidligere folketrygdirektør, inn som finansdirektør, eller jeg vet ikke hva han kaller seg, men I alle fall en god forvalter. Og de shopper litt rundt og litt smarte, og har jo bygget opp formuen på tangfart, og har kjøpt utlandske rederier, og plutselig så de da inne med en stor post, det stod I Finansavisen, det var et raid, vi kan akkurat underskrive på det, det var ikke et raid, men det var en god forside, og de har kjøpt da aksjer for noen 100 millioner kroner, og er på en måte, og det en interessant sak, for at de seriøse gode investorer, og de har da kjøpt såpass mye aksjer at kursen opp fordi det ryktet kom, eller nyheten kom, med som jeg sa 3%, men vi jo da 2-3 kroner over all time low på REC, så da har vel de spekulert I at liksom nå bunnen nådd. Mens det har vært meglere ute og sagt at REC da på, la oss si 35 kroner eller det nivået der, har sagt at den skal ned minst 20-30%, altså kanskje ned mot 20 kroner. Flere har sagt det, så det ikke liksom bare ut av luften. Og de kjøper da nå, det som vi kaller da bottom fishing, de tror da at det ikke akkurat bunnen, men det på en måte rundt bunnen, det som kan bli en bunn. Og hvorfor tror folk at det kan bli en bunn? Jo, fordi at aksjen har vært oppe I 300 kroner, slik at vi ser at aksjen ned 90%, eller rundt det, og det jo da fristende. Hvis selskapet har en fremtid, så det fristende for noen som har mye penger, og hvor det ikke gjør så veldig mye, og gå inn da på bunn og få da en pen oppgang, hvis markedet finner ut at REC har en fremtid for seg. Så jeg synes det en interessant sak å investere sånn som det, men det jo en stor risiko for at aksjen kan falle da til 20 eller 25 kroner, fordi de kanskje leverer elendige resultater fremover, at de ikke får ut til at marginene synker, kundene flykter fra kontrakten og så videre. Vi har vært igjennom det mange ganger. Men det det eneste aksjen I dag som, av de store tunge som viste disse oppgang, så det litt spennende da. Ellers så hadde vi Opera som vi diskuterte I går, falt jo kraftig I går. Den faller også videre I dag, Steinhove. Ja, men det, som vi også snakket om I går, jeg har faktisk aldri skjønt hva som forretningsmodellen der, og hva de skal tjene penger på. Og en annen ting som jeg ikke skjønner, det at disse her mobiloperatørene og mobiltelefonselskapene betaler Opera for å putte den der nettleseren på telefonen sine. Aldri skjønt. Og på et eller annet tidspunkt, en eller annen dag, så må det gå opp for dem at dette her feil, dette her kan vi få gratis. Og da vil det der mulige businesskonseptet der bare forsvinne over natta. Og det forundrer meg at det ikke har skjedd allerede. Men selskapet kan ikke bli kjøpt, altså. Det noen som trenger det? Nei, jeg kan ikke se at det noen som trenger det. Og det var spekulerer blant annet Google. Pareto I dag, da de har vært ute og hevet kursmålet på aksjen, da ikke nok bare fra 20 til 23 kroner, men tatt den da fra salg til kjøp, og spekulerer der blant annet I at det kan komme til å bli kjøpt opp. Men det noen som trenger det? Ikke trenger Google eller andre liksom? Nei, altså det som er litt rart at de har jo mye annen teknologi som mer spennende faktisk enn nettleseren. Men det kommer på en måte ikke frem. Mm-hmm. Og den nettleseren, jeg ser ikke at det noen kjempestor verdi I den. Altså, du nevner Google. Altså, Google lanserte jo en ny nettleser for et drøyt år siden, Chrome. Og den ble jo større enn Opera. Altså, ja, I hvert fall så det den som tar markedsandeler nå, da. Så da trenger ikke Opera ligger på en samme nivå, mens Chrome tar Men da trenger du ikke kjøpe Opera? Nei, da må det være det andre. Da må det være det andre. Og om det ligger noe mer I de avtalene som de har med mobiltelefonselskapene og operatørene, som kanskje av en viss verdi, men som også Espen Furnes sa I går, han har ikke skjønt den businessmodellen, og det har heller ikke gjort enda.
Men vi har jo et annet selskap som ikke noe viktig. Det ikke noe stort heller. Men det mange som opptatt av selskapet fordi det angår mange brukere, nemlig Funcom. Det har vi vært kritisk til her i halvannet år. Og de kom med tall som da var veldig dårlig, synes jeg forstår. Jeg har ikke sett nærmere på det, men markedet likte ikke det og sendte kursen ned 2-4% eller noe sånt. Ja, det var minus 10 millioner på dollar på... Ja, det mye. På... driftssiden, på ja, driften. Det veldig mye, for at ja, de skulle tjene masse penger på den der Age of Conan, og så, og så har de ikke tjent noe særlig penger på det, og så har de kanskje ikke noe annet å selge lenger, og hvis de liksom mister det, og inntekter fra det, så hva det igjen da? Nei, og nå må de jo nå må de da enten komme med en sånn expansion pack, som det heter da, fremfør jul, for at de skal løfte noe, eller så må de begynne å gi disse her abonnentene gratis spilletid. Gratis spilletid. Men det en dødsdømt framgangsmåte. Eller prøve å finne på en ny sånn spill som men det jo lang, lang tid og masse utviklingskostnader. Så det ser ut som det skikkelig dårlig bett å være i Funcom. Ja, sånn som det ser ut nå, så hvis du ser på cashen de har, så holder det i 3 kvartaler til med samme resultatene som nå. Og da, ja, da det lett å se... Men kan man si at Age of Conan som skulle være liksom gullkortet, de har floppet? Ja, det har ikke det. Ja, jo, det tror jeg man kan si. I hvert fall utifra en del av de forventningene som lå før det kom. Forventningene lå mye høyere det. Altså, det ble jo speilet i aksjekursen også, som stekte over 50 kroner. Ja. Det var jo hauset opp fordi det kom et nytt spill. Og så har og ikke det gitt. Nå er det 3 kroner. Hva Marius? Hva kursen nå? Den var oppe i 50 kroner i juli, juni, juli 2008. Og den kan jeg finne opp i løpet av noen straks, men noen få sekunder. 50 kroner i juli 2008, det husker jeg godt. 3,60 kroner var siste notering på Funcom. Ja, for da husker jeg en nabo din på Lyngø drev og solgte masse aksjer, så tenkte jeg at nå går det bare nedover. Og det gjorde det. En annen aksje vi ikke kommer utenom i dag DNO. Aksjen er opp 7%. Nå har bølget litt frem og tilbake i dag. Startet med at det kom en melding tidligere i dag om at RAK Petroleum, et selskap fra de forente arabiske emirater, har kjøpt 8000 aksjer i DNO, og dermed økt sin eierandel, slik at de har kommet opp i 5%, og dermed så spratt aksjen til værs. Altså, først, hvorfor vil man kjøpe 8000 aksjer for å krysse 5%-grensen? Det litt uforståelig. Ja, du må ikke spørre meg, men i og for seg så kan man si at det positivt hvis det en reell arabisk kjøper fra Emiratene som kjøper slapp og tror at de kommer til å tjene penger, så det bra, men altså, i og med at det skjer så mye med de kurdiske selvstyremyndighetene og med DNO som spekulerer frem og tilbake med egne aksjer og han Galbraith, altså Galbraith i Amerika, som liksom da var involvert og eide liksom andre etter felt og altså det så usikkert at jeg ville ikke brydde meg i det hele tatt, men at man også da sikrer seg en liten ekstra post for å komme over 5% jo veldig mystisk, for det nærmest for at det noe ønsker at de skal flagge at jeg inne, slik at kursen skulle gå opp, så det på en måte også litt sånn kursmanipulerende. Ja, for akkurat nå, rett før vi gikk på luften, så kom altså en melding fra DNO som sier at de har blitt kontaktet av dette selskapet RAK, og at de har uttrykt interesse for å kjøpe alle aksjene som DNO sitter på i DNO, men at DNO da har sagt nei til det. Men det jo veldig interessant, fordi at det jo ingen seriøse selskaper. Og dermed spretter aksjekursen også. Ja, så spretter aksjekursen, men det etter min altså kursdrivende og kursmanipulerende, for det ingen seriøse selskaper som går ut og forteller det at nå har vi fått noen som har kjøpt aksjer, og så ber de da de som kjøper så mye mer at det kommer over 5%, da må de melde det. Da kommer det børsmelding om at det har kommet en arabisk investor inn i bildet, og så går det ut med ny melding og sier at det jamme er interessert i mer gitt. Så vi kommer til å kjøpe mer DNO-aksjer. Og kanskje av vår beholdning. Altså, det jo komplett useriøst. Spørsmål.